I dagens episode så skal vi snakke med Dorthe Skappel. Vi skal bli litt bedre kjent med Dorthe og høre litt om hennes lidenskap for strikking. Før denne episoden ble spilt inn, så snakket jeg litt med døtrene dine, Dorthe, Marte og Maria, og hørte litt hvordan de ville beskrevet deg. De sier blant annet at du like handy som glam, at du fikser absolutt alt. De fortalte meg at du en gang bærte en 6-seter sofa opp alle trappene til huset, og enda 3 etasjer til uten hjelp. Og så sier de at du positiv, du trygg, du sta og veldig kreativ. De sier også at du kan få til alt fra snekring usminket i kjeledress til programlederrollen med designskjole og full on makeup. Så forteller at du omgir ofte med få personer, men til gjengjeld så gir du hele hjertet til de som i din innerste sirkel. Og så legger de naturligvis til at du helt rå på strikking, og at mange kanskje ikke vet dette men alle kolleksjonene i Skappel håndstrikket av deg. Og de sier at du legger hjerte og sjel i kolleksjonen deres. Begge døtrene dine beskriver deg som sin beste venn. Hva syns du om disse ordene her? Hun blir jo veldig rørt. Og så kjenner jeg at jo, jeg har døtre som legger tjukt på. Ja. Men det veldig hyggelig. Og så må jeg si at jo, jeg bar en sofa opp alle de etasjene. Jeg har en egen teknikk, skjønner du. Ja. Jeg bærer det på ryggen. Åh. Bøyer meg bare forover, og så legger jeg liksom på en måte sofaen opp på ryggen, og så bærer jeg. Det, og det går egentlig veldig bra, skjønner du. Ja, det gjør det. Ja, så jeg har vært vant til å gjøre veldig mye sånn alene. Mm. Så krefter det har jeg. Ja, det høres sånn ut. Du, Dorthe, velkommen i studio. Takk. Og takk for at du kunne bli med i dag. Vi jo litt sånn spesiell tid nå. Det jo koronatiden, som man skal kalle det. Så vi sitter nå med 2 meter avstand. Vi har funnet det lengste bordet på kontoret. Vi har antibak på bordet klart. Så vi har tatt alle forhåndsregler. Hvordan synes du denne tiden, den koronatiden her, har påvirket deg de siste dagene? Vet du hva? At jeg begynte egentlig med å bli veldig redd. Mm. For jeg synes det var veldig dramatisk når regjeringen gikk ut og gjorde alle de grepene som de gjorde. Og så har jeg vært veldig sånn nøye i vår familie i hvert fall med å følge alle disse reglene. Og alle på kontoret, alle veldig flinke til å liksom ha gått full i sånn modus. Mm. Men når det sagt, så blir jeg også veldig rørt av hvor mye optimisme som finnes. Folk utrolig kreative og finner på mye for å glede hverandre. Jeg merker i min egen familie, vi ringes oftere enn vi pleier å gjøre. Mm. Alle veldig sånn omsorgsfulle overfor hverandre, både innad i familier og også de man jobber sammen. Så midt oppi all denne tragedien på en måte, så er jeg veldig sånn, jeg litt optimist altså. Mm. Jeg synes faktisk dette det høres helt forferdelig ut, men jeg synes det litt fint, for nå finner vi liksom hverandre igjen. Tenk på det. Ja, og det, og jeg tror på mange måter så tror jeg også at altså ensomhet annerledes i dag enn det var bare for noen uker siden. Mm. For nå kjenner alle på litt ensomhet. Så du på en måte ikke alene i ensomheten heller. Nei, sant. Så ja, jeg har en sånn merkelig tosidig følelse for dette viruset. Mm. Denne datteren din, Maria, hadde jo bursdag for litt siden. Mm. Hvordan feiret dere den? Det var veldig gøy, for da hadde Andreas innkalt det sånn, hva skal vi kalle det? En videofest. Så vi delte skjerm med 100 mann, og altså, det var helt rørende. Folk sang og danset for henne, og de hadde på med vin. Og, altså, det var helt spooky. Men veldig, veldig fint da. Og ja. Veldig, veldig annerledes. Ja. Men det jo nettopp det, ikke sant? At folk kreative og finner på sånne løsninger som man ellers ikke ville gjort. Og så blir det noe nytt og annerledes som man på en måte kan tenke på i ettertiden, tror jeg. Mm. Det så veldig kult ut. Mm. Mange kjenner deg jo fra TV, mm. Og du har vært programleder i en rekke programmer i flere år. Mm. Men hvordan det du vil beskrive deg som person? Åh, det der veldig vanskelig å skulle beskrive seg selv, men jeg tror litt sånn innledningsmessig så sa jo ungene mine det der med at jeg veldig sånn tosidig som person. Jeg en veldig sånn glam person, og jeg elsker å pynte meg en gang i skuddåret. Ja. Og så jeg egentlig veldig, veldig nett på privat. Sånn at, men det en veldig sånn fin tosidighet, synes jeg i hvert fall, fordi jeg får det beste av begge verdener, og jeg tror det litt viktig å skille mellom de to tingene på sett og vis også. Mm. Det lov å være opptatt av seg selv innimellom, ja. Men kanskje ikke alltid. Og så jeg sta, men
Jeg tror jeg har blitt litt rundere med året. Mm. Håper det I hvert fall. Ja. Du har gjort veldig mye forskjellig oppover I tiden. Hva det du vil si det største du har lært om deg selv? Hmm. Jeg tror kanskje det jeg har... det største jeg har lært om meg selv å være raus med folk. Mm. Jeg tror jeg hadde en... at jeg var mye mer selektiv I hvilke mennesker jeg likte og ikke likte før. Og det flere grunner til at det endret seg. Men en av grunnene til at det endret seg var at vi tilbrakte 22 år på en campingplass av ymse grunner. Mm. Og der var det forferdelig mange forskjellige mennesker fra veldig mange forskjellige samfunnslag. Og da skjønte jeg at det, man skal liksom ikke skue hunden på hårene da. Mm. Det noe I alle. Og det finnes fine verdier og fine tankesett, selv om de I utgangspunktet veldig forskjellige fra en selv. Mm. Så det tror jeg kanskje har vært den fineste oppvåkningen jeg har hatt. Wow. At man skal ikke alltid liksom tenke at førsteinntrykket det som stemmer. Mm. Shit, det en stor ting. Wow. Du har jo vært gift med Jon I ganske mange år nå. Jeg husker at når vi var på besøk I Italia sammen for en stund tilbake, så husker jeg vi satt og snakket sammen på kvelden om deg og Jon og deres ekteskap. Mm. Hvor lenge har du vært gift sammen nå? Åh, Gud, jeg vet ikke, men vi traff hverandre da vi var 15 Oi. Og har vært kjæreste siden. Såpass, ja. Og nå jeg 57, så ja. Det sier jo sitt. Ja, men jeg husker du ga meg noen råd som jeg ikke helt husker. Hvis du skal gi noen råd til folk som har lyst til å holde ut da, I for eksempel et ekteskap. Da ser du husker ikke råden en gang. Nei, det gøy. Ja. Hva vil du si da? Ja, råd. Ja, der, altså, alle har sin individuelle måte å være på, å være I et ekteskap og være I et vennskap på, hva som helst. Men jeg tror kanskje noe av det viktigste for oss I hvert fall har vært å gi hverandre plass. Mm. Og jeg tror også mye av det handler om at vi har veldig respekt for hverandre. Jeg beundrer Jon. Jeg synes han et fint menneske. Han også min kjæreste, men han først og fremst et veldig fint menneske. Mm. Jeg husker Robbie Williams sa en gang til meg, for han gift med Ida Field, ja. Og så spurte jeg hva var det liksom henne? Og så sa han til meg at I like her. I really, really like her. Kult. Og det faktisk veldig sant. Det gjør jeg med Jon også. Mm. Jeg liker han skikkelig, skikkelig godt. Og det tror jeg veldig viktig. Ja, sant. Mm. Nå har jo den siste tiden så har Norge sittet inne, så å si, hele Norge. Mm. Hva det du har fylt tiden din med? Altså, jeg har gjort sånn som veldig mange andre, tror jeg. Altså, man kommer hjem, og så blir man liksom satt fast inn I hjemmet sitt, og så ser man plutselig at, oi, her var det veldig mye hybelkaniner, og det var ikke så rent på badet som jeg hadde håpet og sånn. Så det første jeg gjorde var egentlig å skure ned hele kåken, mm. sånn at det I hvert fall skulle være litt hyggelig å være hjemme. Ja. Og så jo jeg I den posisjonen at jeg har ikke så veldig vanskelighet med å fylle tiden min. Det som jentene sa, jeg nok I overkant kreativ, så jeg har jo startet nye strikkeprosjekter selvfølgelig, mm. Som gjør at jeg omtrent har sittekramp I revet, for nå har jeg sittet veldig, veldig mange tider med, så jeg må liksom tvangsgås tur med innimellom. Ja. Men nei, så jeg strikker primært, ja. Det gjør jeg. Og det kjempehyggelig. Og så har jeg da også tatt frem dreiebenken ute I boden og håper at jeg skal greie å begynne å dreie, for det min store sorg at jeg ikke har greid å få ristet deg løs på den som jeg fikk for 2 år siden. Åja. Men det skal jeg klare. Ja. Mm. Ja, det noe med snekring I familien deres? Eller jeg har sett Maria også driver og lager noen benker og sånn. Et eller annet skikkelig ja. Handy familie. Ja, men det er veldig gøy det der. Fordi for noen år siden så bygget vi hytte. Ja. Og det en av de fineste prosessene jeg har vært I noensinne. Fordi at en ting at liksom reisverket ble satt opp av fagfolk, og det grøvste ble gjort av fagfolk. Mm. Men så gikk jo vi inn 110% og laget alle løsninger og snekret alle ting så godt vi kunne. Og blant annet så la vi et sånt veldig, veldig fint eikegulv. Og det var det jo alltid litt sånn småbiter igjen. Mm. Og så fant vi ut at
de bitene som var igjen, de måtte vi bruke til noe. Så det blitt alt fra små bord, krakker, gelender, og det siste tror jeg ble blomsterpinner. Så vi har brukt absolutt alt som var igjen av det eikegulvet. Og det har vært kjempegøy. Mm, det dere som fikser alt det der. Mm. Wow, jeg på det. Må si at Jon best da. Ja. Jeg veldig god håndlanger, pleier jeg å si. Ja, jeg leste en artikkel nylig om dere Skappel-familien, om at dere lenge har drevet og skrevet en sånn familiedagbok. Mm. Er det noe dere har drevet spesielt med nå siste tiden, eller? Som har hatt litt ekstra tid? Nei, du vet at nå jo Jon og jeg bare vi to. Mm. Og da blir det ikke så mye av, men... Det morsomt at alle kaller det familiebok, fordi at man livredd for å kalle det dobok nå I disse tider. Men det en dobok. Og Kult. Grunnen til at det en dobok, det at når jentene var små, så fant vi ut at altså, hverdagen var veldig hektisk, mm. sånn som veldig mange hverdager I dag. Og ungene kom hjem fra skolen og ville gjerne meddele hva de hadde vært med på. Vi var ikke hjemme, og så går det litt I glemmeboka. Mm. Men så fant vi ut at hvis vi la denne eller jeg laget en dobok. Det stod dobok på utsida, og jeg hadde laget en liten tegning, og så skrev jeg at alt som man måtte ha lyst til å meddele, eller snakke om, eller skrive, eller tegne om, det kunne man gjøre I den doboka. Mm. Den lå på do, selv om det høres veldig uhygienisk ut, men det ikke det egentlig. Nei. Jeg vasker hender hele tiden. Ja, ja. Så kunne de skrive om sine hendelser I denne boka. Og det ble en slags sånn journal på vårt liv. Mm. For de skrev... Og vi kommenterte I boka. Oh, ja. Og den, nå I ettertid så har jeg tatt den frem sånn innimellom for å se hva var det egentlig vi gjorde, hva var det egentlig vi var bekymret for, og masse sånne ting. Og jeg tror på mange måter at nå, I den tiden vi nå, med ungene våre som kanskje litt engsteligere enn normalt, eller mm. lurer på ting som de ikke helt vet hvordan de skal snakke om og sånn, så en sånn dobok ganske smart. Mm. For det jeg merket I hvert fall med mine barn at de, formidle ting på en helt annen måte enn de gjorde når de snakket med oss. Mm. Og det ble lettere å ta opp I ettertid. Snakket dere om tingene etter at de var skrevet ned? Ja, mm. ofte så ble det jo sånn at først så skrev de, så kommenterte vi, så kommenterte de tilbake, og så wow. tegnet de, og så snakket vi om det, og så lo vi av det, og så ble det gode historier, og så, ja ja, vi løste alt fra mattefrustrasjon til kjærlighetssorg, og Oi. Ja, Så fint. Og det en veldig rørende liten ting I den boka som jeg så nå nettopp faktisk. Det var mm. at Jon hadde skrevet en nydelig liten fortelling om hvordan vi traff hverandre. Oh, ja. Som ikke jentene visste om. Og så har de da liksom skrevet, og det var en veldig sånn, de har skrevet at de syntes det var rørende, og jøss, jeg må ha vært et kjærlighetsbarn, og ja, du var et kjærlighetsbarn, og mye sånn. Det veldig, veldig hyggelig å ha sånn dokumentasjon senere. Ja, wow, så fint. Har du snakket mye om det I ettertid, eller? Den boka? Ja, vi har snakket om det masse. Og Maria tok med seg en lignende bok som hun hadde med seg når hun bodde I kollektiv I København mm. Og studerte design. Så de hadde jo en egen dobok, alle de jentene som bodde sammen, som liksom et av hennes kjæreste eie akkurat nå, fordi at kan hun jo gå tilbake og se den tiden mm. og hvordan det var. Så det blir en slags minnebok, da. Ja, sant. Mm. Du, når vi var I Italia sammen, så husker jeg at vi skulle selvfølgelig fly. Og da husker jeg at det første du gjorde når du satt deg ned, var å begynne å strikke. Mm-hmm. Har du alltid vært så begeistret for strikking? Eller hvordan var det den interessen begynte? Vet du, jeg kan ikke helt huske hvordan det begynte, men jeg jo vokst opp I en sånn kunstnerfamilie. Altså, moren min vever tepper, faren min var arkitekt, eller ja, han pensjonist nå, arkitekt, og... Resten av familien henholdsvis som grafikere og malere og alt sånne ting. Sånn at alt det med håndarbeid og alt det med kreativitet, det kom liksom inn med morsmelka. Mm. Men akkurat når jeg startet med den strikkingen, det jeg litt usikker på. For når jeg var barn, så var jeg mye mer sånn opptatt av å lage figurer og sånn. Mm. Har laget omtrent hele slekta I flåklippet av familien, blant annet. For det var min store... store lidenskap når jeg var barn, og jeg en av de få som fikk treffe I Boca Prid, og jeg veldig stolt av det. Oi, jeg har kjørt til Tempo Giganta jeg har gjort, og ja, det veldig, veldig stas. Men garn har jo liksom vært på en måte I familien hele tiden på grunn av mamma. Mm. Og hun veldig, veldig god på farger, og på liksom ornamenter og sånt, så jeg tror mye kommer av det, egentlig. Mm. Og så har jeg funnet ut at altså strikking for meg blitt sånn ren terapi. Oh, ja.
Jeg bruker det til å på en måte en slags tømme hodet etter lange dager og jeg mye med folk, intervjuer folk hele tiden, setter meg inn I folks liv liksom. Og da å liksom komme hjem og tømme hodet og bare ha liksom et håndarbeid I hendene har vært veldig sånn fint for meg. Mm. Og så får jeg liksom brukt andre sider av tankevirksomheten da. Nå, altså døtteren din også driver jo en del med strikking. Jeg ikke så tålmodig som meg, altså. Nei, det ikke det. Men har du ofte, sitter du ofte og prater sammen imens dere strikker? Eller må du ha full fokus på hendene eller sånn? Altså, jeg kan prate. Du kan sikkert gjøre hva som helst mens du strikker. Jeg kan nesten gjøre hva som helst mens jeg strikker. Selv om her forleden hadde jeg en veldig fin episode, fordi jeg hadde lyst til å lære meg en ny teknikk. Og det var fordi at Maria kom til meg og så sa hun, nå skal vi lave en ny kolleksjon, og den skal ha det og det tema, uten at jeg skal gå inn på hva det tema for jeg usikker på om jeg får lov å si. Ja. Men kan du strikke denne teknikken for meg? Og jeg visste ikke hva det var. Så jeg måtte jo gå inn på all verdens sånne YouTube-kanaler og alle greier for å prøve å finne ut av det. Og så fant jeg en russisk dame som da beskrev denne teknikken på russisk, mens hun viste det. Og det var helt Altså, kan du russisk? Nei, jeg kan ikke russisk. Jeg tror jeg kan litt russisk nå, faktisk. Ja. Men det å skulle lære seg en sånn teknikk med å liksom nise på en video og prøve å fatte hva denne russiske damen sa, det var altså en prøvelse av de helt sjeldne. Ja. Og da var ikke Jon spesielt god å ha I hus, altså. Nei. Fordi at når han da hele tiden skulle si, ja, skal vi ha sånn mat til middag, eller hva tror du om dette? Det funket innmari dårlig, så jeg holdt på å klikke. Ja. Men jeg fikk det til slutt, så det er utrolig hva sånn YouTube kan fungere, altså. Ja, ja. Det veldig sant. Mm. Du, hva det du tenker på når du strikker? Jeg prøver å ikke tenke på så veldig mye, men jeg har en litt sånn uvane, fordi at strikking egentlig ganske mye matematikk, holdt jeg på å si, eller telling da. Ikke sant? Du skal telle deg frem til mønster, eller det skal repeteres ofte og sånn. Så det blir mye at jeg sitter sånn 3, 2, 2, 3, 5, altså fordi det på en måte mønstret. Mm. Og det litt slitsomt, fordi at det blir liksom tall som går igjen og går igjen og går igjen hele tiden. Så jeg har funnet ut at for meg så enten det å høre på, altså jeg kan høre på podcast eller radio, eller ofte TV, fordi at jeg sitter ofte over TV-en. Det har blitt veldig bra for meg, fordi da kan jeg på en måte høre på noe som foregår der bak, og det spiller egentlig ingen rolle om hva det Nei. Så jeg har sett alt som å se på TV, men jeg vet ikke riktig hva jeg har sett. Så det ofte hjemme hos oss at Jon sånn, skal vi se den filmen her? Eller jeg sier, skal vi se den filmen her? Og han sier, den har vi jo sett. Nei, det har vi ikke, sier jeg. Så jeg kan se en film tre ganger, og fremdeles synes den like interessant, egentlig. Så det blir ofte til at jeg gjør sånne ting. Ja. Når jeg tenker på strikking, så tenker jeg på at man må ha en helt enorm tålmodighet. Jeg har faktisk strikket litt grann da jeg var veldig ung, sammen med min bestemor. Jeg lurer på om det var strikking eller hekling, jeg husker ikke helt, men det var I hvert fall et av de to. Og da husker jeg at jeg klarte bare ikke, for jeg hadde ikke tålmodighet til å liksom sette meg ned og liksom få ting ferdig. Da. Men tror du at strikking for alle, eller må du ha en sånn helt syk tålmodighet? Liksom? Nei, du må ikke ha en syk tålmodighet, men det klart at strikking ikke for alle. Nei. Det ikke alle som synes det interessant, sånn det jo med allting, ikke sant? Så du må ha en litt sånn interesse I bånd, du må ha lyst. Men hvis du har lyst, så får du det til. Ja. Og det jo, jeg ser jo det når jeg lærte Sofia å strikke, så tok det litt tid før hun på en måte knakk koden. Mm. Fordi at det går ikke så fort som du kanskje ville skal gjøre til å begynne med. Mm. Men når du har på en måte basiskunnskapen I bånd, når du kan to ting, det ene rettmasker og det andre vrangmasker, hvis du kan de to tingene, så det nesten uendelig hva du kan få til. Og det jo det som morsomt når du på en måte har knukket koden og skjønt hvordan du lager en maske. Mm. Og det går relativt fort. Altså når du begynner å liksom få en teknikk på det, ja. Så kan man begynne å eksperimentere. Og det jo da det virkelig blir gøy. Det som alt mulig annet også. Og nå ser jeg da på Sofia som 10 år, at nå har hun knukket den koden. Å ja. Og da, det litt sånn som å sykle? At når du først får det til, så kan du det på en måte? Ja, det litt sånn. Mm. Sånn at når du på en måte kjenner at men nå går det litt som på autopilot, nå skjønner jeg teknikken, nå fatter jeg hva jeg gjør, da begynner det virkelig å bli morsomt. Du skal komme dit først da. Ja. Og så det sånn,
Når du, når du begynner å strikke, og så gjør du en feil, så får man helt panikk. Ja. Hva gjør jeg nå? Og hvis du da etter hvert lærer, eller skjønner at det ikke så farlig, for det første så spiller ingen rolle om det en liten feil, og for det andre så det ikke nødvendigvis så vanskelig å gå tilbake og rette det opp igjen heller. Nei. Så, så begynner det å bli litt lettere. Så, og jeg gjør feil hele tiden. Jeg bare dekker dem til så godt jeg kan. Ja. For jeg synes at ting som ikke helt perfekt egentlig ganske fint. Mm. Og jeg hadde en sånn strikkekurs på jobben, et kaotisk strikkekurs, med, vi tror vi var 15 deltakere, og prøvde å lære dem en teknikk. Og det er, det gikk fort altså. Mm. De klarte det etter ganske kort tid. Det ikke alle som fullførte, men det var 90% som fullførte det prosjektet sitt, og mange hadde nesten ikke strikket før i det hele tatt. Og når de da kommer på jobben i, ok, så noen, en hadde lavet en kort side og en lang side, og sydd sammen feil, og det, altså, det var mye snorlig greier, men det ditt prosjekt, og den stoltheten man føler når man faktisk har mestret og gjort noe helt selv, den helt sånn uvurderlig, synes jeg. Det der, ja, det der stolthetsfølelsen og mestringsfølelsen, den undervurdert, altså. Det ser veldig gøy ut når du får det til, også, når du på en måte ferdig med for eksempel en genser, da. Men hvis jeg skulle begynt å strikke nå, si at jeg vil for eksempel strikke en genser, da, hvor lang tid tror du jeg ville brukt fra å ikke kunne noen ting? Det er litt vanskelig å si. Hvis du ikke kan noen ting, aldri har tatt en strikkepinne før, da tar det nok litt tid. Ja. Fordi da må du på en måte først få teknikken inn. Hvis du skulle begynt å strikke en typ skappelgenser, da, så ville jeg begynt på armene først. Fordi de små, altså det ikke sånt stort prosjekt. Og så ville jeg alliert meg med en som har gjort det før, sånn at, eller en video eller et eller annet, sånn at du liksom får inn det rett og vrangmasker. Og så ville jeg tenkt som så at ok, det spiller ingen rolle hvor lang tid det egentlig tar. Jeg skal bare prøve å gjøre det og fullføre prosjektet. Og om det tar deg et år, så spiller det egentlig ingen rolle. Nei. Men det kunne fort vekk tatt sin tid. Det spørs helt hvor mye du strikker. Altså jeg strikker jo 4 timer om dagen i snitt. Oi. Ja, det hva er det meste av å strikke på en dag, vet du det? 8 kanskje? Ja. Jeg strikker veldig, veldig, veldig mye. Ja. Men jeg kan gå og strikke. Jeg kan stå og strikke. Jeg kan omtrent spise og strikke. Ja. Jeg har det med meg nesten overalt. Eneste gangen jeg virkelig sleit, det var når jeg var med i Skal vi danse, for da tenkte jeg, ok, nå, vet du, nå skal vi ha sånn zen mellomrom mellom alle disse her prøvende, mye venting og sånn. Da tenkte jeg, da skal jeg liksom virkelig strikke og gå inn i sånn egen zone. Altså, jeg skalv på hendene, og jeg gjorde feil hele tiden, så jeg, det var ikke mulig, liksom. Så det eneste gangen jeg virkelig følte at, nei, vet du hva, her, det funker ikke. Men jeg kan jo se på meg hvis jeg hadde brukt et år på en genser. Altså den følelsen da å bli ferdig med den genseren, den har lyst til å oppleve, faktisk. Ja, den faktisk stor, altså. Ja, det tror jeg på. Du, Dorthe, du har jo sammen med døtrene dine startet skappelstrikk, som handler om strikking. Hva er det går ut på, egentlig? Altså først, så jeg tror jeg skal gå litt tilbake i tid. Fordi at du vet at den første skappelgenseren, den strikket jeg egentlig på hytta sammen med en venninne. Og det var fordi vi satt og skravlet og holdt på, og så fant vi ut at her må vi ha et veldig enkelt prosjekt som vi kan bli ferdig med uten å tenke. Og så ble den første skappelgenseren til. Da hadde vi vært nede i bygda i Trysil, og så hadde vi funnet noen garn som var på noe tilbud og noen greier. Og så startet vi å strikke den. Og så ble Marte og Maria veldig begeistret, av en eller annen snodig grunn, for den utrolig enkel, men kanskje fordi den var så enkel da, så ble den så, var de så fascinert og syntes det var så gøy. Og så begynte de å bruke det, og Maria tok et bilde på forsiden av det nye, og Marte landet ut som favorittgenseren sin i kostym, av en eller annen grunn, og jeg hadde den på meg på IMSE-sendinger, og så tok det helt av. Oh, ja. Altså, det var en det var før skappelstrikket hadde startet, liksom. Ja, det var en ordentlig farsott. Ja. Og så, og garnet ble utsolgt, og det var liksom ikke mulig å få tak i. Ja, helt crazy. Og Oi. Det var et garn som i utgangspunktet da hadde blitt liggende på lager, uten at noen ville ha det. Og så kom, husker jeg, Maria kom løpende over denne campingplassen og teltplassen som jeg fortalte om før, ned til meg,
og sa, vet du hva mamma, vi må gjøre noe ut av dette her, for nå er det liksom, hvorfor skal alle andre tjene masse penger på noe vi har skapt? Mm. Og jeg var vel egentlig litt sånn, ja, skeptisk til å begynne med, tror jeg, men så fant vi ut at, ok, vi prøver. Mm. Så vi startet da Sister Act, som er liksom selskapet, som er Marte og Maria i utgangspunktet, mm. og så, og med meg litt sånn på sidelinja, og Jon i kulissen og sånn, mm. Med det for øye at vi skulle da selge selv. Og vi fikk, altså, vi hadde hele stua full av garn. Vi sydde strikkeposene selv. Oi. Liben var nyfødt, og jeg husker hun var liksom, hvor er Liben, hvor er Liben? Da lå hun liksom underst i en sånn garnhev. Det var helt Texas, og ja. Det... Altså, det eksploderte, og nettsiden kollapsa, og... Altså, det har aldri vært verre, og kjempe, kjempegøy, og vi ja. Klarte jo ikke å levere nok, og, mm. og det var liksom starten på hele denne... denne ja, dette bedriften som vi har, og som da en sånn familiedrevet bedrift. Mm. Og så... har det jo, altså den har jo utviklet seg hele tiden. Nå starter vi med wholesale, altså mm. i mange år. Fordi at vi var i samarbeid med Sandnes mm. Garn lenge. Og så fant vi ut at, å nei, ok, nå må vi gå ut, og så må vi klare dette på egen hånd. Og det har vært kjempetøffe tak, det altså. Mm. Og knyttet kontakter i Peru og i Italia og sånn, for å få garn direkte til oss. Som har vært veldig sånn, tungt og vanskelig, men vi har klart å bygge det opp, og hadde lenge en butikk, men fant ut at det var ikke lønnsomt, så nå driver vi bare på nett og sånn. Mm. Men så har vi nå tatt kontakt med strikkebutikken igjen, og sagt til dem at vi har lyst til å forsøke å lage en litt annerledes måte å selge garn på, enn de kanskje har gjort før. Da. Mm. Og det betyr at vi leverer på en måte garnpakker, eller garnkitt, hvor du får oppskrift og label og garn i en pappeske, hvor det da står liksom sånn som på skoesker, ikke sant? Et mm. bilde på utsiden av farger og type genser. Og så selger du det som en pakkeløsning i stedet for å selge garn isolert sett. Og det er litt fordi vi har erfart at det jeg strikker og de fargene jeg velger, det er ofte det folk vil ha. Oh, ja. Jeg trodde det kanskje ville være mer sånn, ok, jeg lager min egen variant i disse fargene, sånn, men mange gjør sikkert det, men mm. flesteparten vil faktisk ha det som jeg har strikket først. Oh, ja. Oi. Og det har vi startet med nå, så det er fryktelig spennende, og særlig den tiden her. Da, mm. ikke sant? At vil disse garnbutikkene faktisk våge å ta inn garn og garnpakker nå når de ikke vet hva som skjer i verden mm. men foreløpig så ser det faktisk veldig, veldig lovende ut og så har vi også laget noe som heter Skappel Classic ja. Og det betyr at mange av favorittgenserne våre lages i sånne helt klassiske farger ikke sant? Grå og beige og hvit og sort mm. som er sånn som går igjen og det ble en veldig fin kolleksjon med alle de der bestselgerne som vi vet at folk vil ha mm. som alltid vil være på lager og som vi alltid vil kunne selge og så lager vi sesongbetonte farger som går ut ikke sant? Da har du sesongens farger som blir levert i en eske i en farge mm. og så har du Skappel Classic som blir levert i en sånn grå pappeske variant sånn beige-aktig, sånn vanlig papp. Mm. Sånn at vi hele tiden kan bytte ut kolleksjonsfargene på de boksene så folk hele tiden ser hva det er i de forskjellige. Det er veldig, veldig spennende. Og vi prøver å ikke ha plast, og dette skal være så bærekraftig som vi klarer da, mm. i hvert fall. Og jeg synes jo, altså jeg synes det er flere ting med sånn garn som er veldig fint. For det første så er det gode kvaliteter. Vi kan, fordi man strikker det selv, ha gode kvaliteter. Mm. Hvis du laver sånn som for dere da, altså for Holzweiler for eksempel, så må de gå ned på kvalitet ofte, for de blir for dyrt. Mm. Du klarer ikke å produsere det billig nok, rett og slett. Mm. Mens når du strikker det selv, så kan du gå opp i kvalitet og få liksom en enda bedre genser egentlig, mm. som du også skaper selv, som er en veldig fin ting. Og det å skape selv er bra, men også det å bruke naturprodukter er veldig bra. Mm. Det betyr ikke at ikke vi også bruker polyamid og nylon og sånn, for det er noe med forsterkninger for at ikke de skal gå i oppløsning. For det er faktisk mye det handler om da. Mm.
Ja, så jeg føler liksom at vi med på noe som veldig fint, og så det sikkert masse et eller annet oppi her som ikke jeg skjønner noe av, men det må litt å dra. Jeg prøver så godt jeg kan i hvert fall. Ja, ja. Du, Skappel jo en familiebedrift. Hvordan synes du det har vært å jobbe med familien sin, jobbe med døtrene sine? Det helt fantastisk. Altså, det vanskeligste, det faktisk å skille mellom jobb og privat. Mm. Altså, og vi har prøvd å lage ganske strenge regler på det, sånn at når vi møtes i familiemiddag, så så innmari lett å sitte og snakke om på en måte jobben, fordi vi alle driver med noe av det samme. Mm. Men da har vi måttet si at ok, jobb jobb, og privat privat, og vi må kunne være sammen som en familie uten å snakke om det vi omgir oss med hele tiden. Mm. Og nå det jo mulig enda tettere, fordi etter at vi flyttet på en måte våre lokaler inn i samme bygg som Holzweiler så det jo en tettere connection på mange måter, på godt og vondt selvfølgelig, men mest på godt. Mm. Fordi det klart at ved å ha et miljø rundt deg, så får du inspirasjon fra det, og det går jo begge veier. Og jeg synes det er veldig spennende nå med sånn Maria som kommer til meg og sier at du, vi har dette som tema for kolleksjonen, og kan du bidra med et eller annet strikkemessig, for det det jeg god på. Mm. Og så har de gitt meg veldig sånn fritt spillerom ut av det tema som de har valgt, og så har jeg forsøkt å skape noe som sier noe om det tema i min verden. Mm. Og så kan de forkaste eller bruke det som det de ønsker, og det mye sånne showpieces og sånn som vi har samarbeidet om. Men vi kan jo, altså vi i Skappelstrikk kan jo lave en større kolleksjon enn den ene showpiecen som de har, kanskje. Så det har vi gjort blant annet nå da, hvor de hadde Our Soil, så laget jeg en genser som gikk på visningen, og så har vi da lavet en extended version, for å bruke Maria som snakker engelsk i alle podcaster. <Ja. laughs> Har du hørt på podcastet, Maria? Nei, jeg har hørt på podcast med Maria, veldig bra for øvrig. Bra. Men det er jo det som veldig gøy, og jeg synes det samarbeidet kjempemorsomt. Mm. Fordi nå har jo dere en liten stund samarbeidet med Holzweiler, og det jo basically halve familien jo Holzweiler også. Ja. Hvordan synes du det har vært med samarbeidet? Det har vært kjempefint. Mm. Jeg håper jo på sikt at jeg på en måte kanskje kan ta enda mer del enn det jeg gjør. Fordi jeg ikke sitter her, så får jeg ikke så mye input som kanskje Marte og Bettina gjør, som sitter da sammen med designteamet. De får mer input enn det jeg gjør. Selv om jeg ikke har følelsen av at de renner ned dørene på hos hverandre likevel. Men det veldig inspirerende med hvordan de jobber. Ikke sant? At de har et tema, de møtes, de skaper noe sammen, de går hver for seg, de møtes igjen, forkaster. Ikke sant? Den prosessen veldig fin. Jeg sitter ofte veldig ensomt i mitt univers, og så presenterer jeg på en måte noe. Og det veldig bra, og jeg jo sta, som jeg sa innledningsvis, sånn at jeg vil jo helst gjøre allting på min måte. Mm. Men det er veldig, veldig fint å kunne få den inputen fra hele familien. Mm. Har du noen fremtidige prosjekter i forhold til samarbeid mellom Skappel og Holzweiler? Ja, vi jobber jo nå med på en måte neste sesong igjen, og det var den russiske damen jeg fortalte deg om, som hadde en teknikk som jeg da måtte lære meg i rekordfart. Jeg tror nok og håper kanskje at det samarbeidet vil også utvide seg på sikt da. Mm. At vi kan gjøre enda mer ting sammen, eller enda større prosjekter, eller flere prosjekter, eller altså, det uendelige muligheter. Det er det som er så kult. Veldig sant. Du, Dorthe, du introvert, eller du ekstrovert? Det der veldig vanskelig, for på mange måter så tror jeg at jeg jeg liker ikke folk, liksom. selv om jeg sa innledningsvis at jeg har lært meg at jeg kan like folk jeg ikke likte i utgangspunktet. Ja. Jo, nei, jeg omgir meg med en veldig liten klan mennesker. Ja. Jeg tror mye av det kommer av at jeg har den jobben jeg har, som møter og intervjuer folk veldig mye, så jeg må liksom forholde meg til folk hele tiden. Mm. Som jeg synes er veldig hyggelig og veldig fint, og jeg er nysgjerrig av natur, så jeg synes det veldig fascinerende. Men når jeg da
skal være på privaten, så har jeg min lille klan, som stor nok for meg. Mm. Jeg orker ikke å dele meg opp så mye. Så på en måte så jeg introvert, men jeg veldig god innimellom til å være ekstrovert. Mm. Sånn at må jeg, så får jeg det til. Ja. Hvis jeg på en fest eller et sosialt arrangement eller whatever, så tar jeg meg ofte I at jeg alltid ender opp med å sette meg ned med en person. Snakke med en, som en til en da. Mm. Du litt sånn? Eller liker du liksom å ha mange rundt og prate med mange på en gang, hvis du først skal prate med mange liksom? Nei, jeg setter grensa ved sex. Ved sex? Det mange da. Nei da. Nei, vet du hva? Jeg, altså, hvis jeg går på en fest og skal finne meg en egen krok for å prate med den ene personen, da kjenner jeg at vet du hva, den festen ikke for meg. Altså. Så jeg nok ikke... Jeg ikke så god I sånne store festlige lag. Det var jeg. Jeg synes når vi var yngre, Jon og jeg laget vi jo, vi lagde OL-fest, husker jeg rett etter OL på Lillehammer, og hadde jo sikkert 50 mann. Vi har lavet en hva kalte vi det for noe? En sånn 80-talls mystisk fest en gang, hvor vi gikk på loppemarkedet og kjøpte alt vi så av gamle klær, og så lagde vi poser I små, medium og large, og så inviterte vi en hel flokk med mennesker. Jeg hadde vært på renseri og sånn først, altså. Mm. Flokk med mennesker. Og når klokka ble 9, så, og folk var litt sånn stive og sånn, så ga vi alle hver sin pose med en størrelse, og så fikk de da et antrekk. Oh, ja. Og så, altså det tok helt av. Ja, folk så helt gærne ut. Det var kjempe, kjempegøy. Så vi var nok mye, mye flinkere til å gjøre det før. Mm. Men morgenen så det nok mer sånn, 6-8 personer maks synes jeg kjempegøy og jeg ikke så immer I glad å sitte og småpreike med folk jeg synes det mye morsommere å gjøre ting vi bruker 90% av tiden hos bøyta til å rense liksom skav og underskog og brenne bål og grille pølser og, og så prater man og så man fysisk aktiv og så gjør man liksom noe nytt og så blir det pent og så, nei, vet du hva? Det synes jeg storstad så jeg elendig på helsestudier det synes jeg helt matunyttig men når jeg kan bidra når jeg kan gjøre noe som faktisk blir fint og samtidig bruke kroppen og kjenne at jeg større når jeg går og legger meg sånn synes jeg helt fantastisk Du, vil du se på deg selv som en drømmende person eller en realistisk person? Jeg nok I utgangspunktet drømmende, tror jeg jeg liker å ha store drømmer det et eller annet menneske som sa en gang til meg at drøm om en Titanic og så ble det en fiskebåt, men det bra det også og jeg nok litt sånn ingenting umulig alt mulig du må bare ville det nok wow, det var fint sagt du, hvis du kunne velge mellom å være på et fjell I Lofoten eller en strand på Maldivene, hva ville du valgt da? Ja, takk begge deler. Nok, det litt mitt liv da. Ja. Det på en måte sånn jeg Jeg jordnær og nedpå, og jeg glam. Mm. Og jeg synes begge deler kan ha sine fine ting. Mm. I utgangspunktet så tror jeg nok at et fjell I Lofoten appellerer kanskje mer til meg, men det handler om at jeg synes det der med vill natur og litt sånn vær veldig, veldig fascinerende. Jeg får veldig mye inspirasjon av å være I sånn type natur. Men, jo, men samtidig så synes jeg det å ligge på en solseng på Maldivene kan være kjempedeilig det også, bare for å slappe av. Men det går ganske kort tid før jeg synes det ganske kjedelig. Altså. Mm. Ja, kan fort bli rastløs. Veldig. Ja. Du, Dorthe, tusen takk for at du kunne bli med I studiedag. Det var superkult å høre om strikking og litt om livet ditt. Det ble mye om livet, tenker jeg. Det ble mye om livet. Det noe du har lyst til å tilføye helt til slutt? Nei, vet du hva? Jeg synes det bare kjempehyggelig å sitte og prate sammen, ja. Enig. Tusen takk for at du kunne bli med I studio, og takk til alle som hørte på. Husk alle sammen å vask hender og ta vare på dere selv, så blir vi snart ferdig med dette rabaldere. Tusen takk til alle som hørte på. Vi høres I neste episode.